Ja, vel, det er skjeten. Ta foten fra, sånn som vi gjorde i stedet. Nei, ikke spark. Farlig? Ja, det er ikke farlig. Jo. Se her da. Se her, skal vi se. Se om hun har lyst til å hente telefonen. Ja. Nei! Vent her. Skal prøve å ta fingeren her da. Jo, det er farlig. Her skal vi slåke. Hun er sint. Hæ? Nei, de er bare redde bare. En gang til, Vatle. Ikke så fort. Bare jeg har sagt det, da ble du ikke redd. Vi får se om hun har lyst til å smake på hans fri. Nei. Det er bare vann.